3. Algebraiske lover. Den kommutative lov, assosiative lov og distributive lov. Den kommutative lov. En kommutativ operasjon tillater at rekkefølgen på de to argumentene kan endres uten og endre resultatet. Å ta på seg sokker kan betraktes som en kommutativ operasjon. Uansett om en starter med venstre eller høyre fot, så blir resultatet det samme. Dusjing og tørking er utført sammen, er ikke en kommutativ operasjon. Rekkefølgen av de to leddene er avgjørende for resultatet. Kommutative lov, addisjon. Setning. Den kommutative lov for addisjon. Den kommutative lov for addisjon av reelle tall er A pluss B lik B pluss A, hvor A og B, som sagt, er reelle tall. Kommutative lov for multiplikasjon. Den kommutative lov for multiplikasjon av reelle tall er A ganger B lik B ganger A. Som sagt, for A og B lik reelle tall. Visualisering av den kommutative lov for multiplikasjon. Om vi har et argument x og et argument y, og tar det inn i en funksjon, så får vi ut x ganger y. Om vi tar først y og så x, slik at vi får y ganger x, så blir det det samme. Altså, x ganger y er lik y ganger x. Konklusjon. Rekkefølgen spiller ingen rolle. Det er for multiplikasjon. Eksempel på addisjon og multiplikasjon. Kommutative lov for addisjon av reelle tall. 7 pluss 3 er det samme som 3 pluss 7. Begge gir 10. Kommutative lov for multiplikasjon av reelle tall. 7 ganger 3 er det samme som 3 ganger 7. Begge gir 21. Altså, rekkefølgen spiller ingen rolle. Kommentar. Subtraksjon og divisjon. Husk at dette er avleda operasjoner. Legg merke til at den kommutative lov ikke gjelder for avleda operasjoner, subtraksjon og divisjon. A delt på B er ikke lik B delt på A. Og A minus B er ikke lik B minus A. Eksempel, subtraksjon og divisjon. Dersom vi betrakter subtraksjon som en egen operasjon, det vil si ikke avledet av addisjon, så heller ikke subtraksjon kommutativ. 8 minus 2 er ikke lik 2 minus 8. For det ene er pluss 6, og det andre er minus 6. Altså, i det tilfellet, dersom vi ser slik på det,
så er subtraksjon ikke kommutativ. Dersom vi betrakter divisjon som en egen operasjon, det vil si ikke avledet fra multiplikasjon, så er heller ikke divisjon kommutativ. Altså, 8 delt på 2 er ikke lik 2 delt på 8. For det ene er 4, og det andre er en fjerdedel. Altså, dersom vi ser slik på det, så er heller ikke divisjon kommutativ. Men dersom vi derimot betrakter subtraksjon som en operasjon som er avledet fra addisjon, så er den kommutativ på vanlig måte. Nemlig 8 minus 2, det er det samme som 8 pluss et negativt tall. Men da kan vi sette den på andre siden, altså bytte rekkefølge, så det blir minus 2 pluss 8, som da fortsatt er lik 6. Og det er fortsatt også lik 6 her nå. Altså, i dette tilfellet, så er det kommutativt. Men dersom vi derimot betrakter divisjon, så ser vi på det, som en avledet operasjon fra multiplikasjon, så er den også kommutativ, om vi ser slik på det. Nemlig 8 delt på 2 er det samme som 8 ganger en halv, og det er det samme som en halv ganger 8. Altså, vi har bare byttet rekkefølgen, kommutativ, og da ser vi at det er 4 i det ene tilfellet og 4 i det andre tilfellet. Altså, når vi ser på det, divisjon som en avledet fra multiplikasjon, så er den kommutativ på vanlig måte. Assosiative lov, addisjon. En assosiativ operasjon tillater at parenteser kan plasseres fritt i uttrykk der operasjonen utføres flere ganger i en sekvens. Setning. Assosiative lov for addisjon. Assosiative lov for addisjon av reelle tall er a pluss b, parentes, b pluss c, parentes slutt, er lik, parentes a pluss b, parentes slutt, pluss c, som er lik a pluss b pluss c. Hva betyr dette? La oss se. Visualisering. Om vi tar to tall, a pluss b, og adderer dem først, og deretter legger til et tall c, så får vi totalt på den reelle tallinje et så stort tall visualisert ved den avstanden derifra til dit. La oss gjøre omvendt. La oss først ta tallet a, og deretter legge til summen av b pluss c. Da får vi også samme lengden derifra til dit. Altså, det er samme lengde. Dette illustrerer den assosiative lov for addisjon. Rekkefølgen spiller ingen rolle. Assosiative lov, multiplikasjon. Setning. Den assosiative lov for multiplikasjon av reelle tall sier at a parentes b ganger c er lik parentes a ganger b ganger c, som er lik a ganger b ganger c, uten parentes. Her er altså a, b og c alle reelle tall. Eksempel på assosiative lov for addisjon. Den assosiative lov for addisjon av reelle tall. 1 pluss 2, så summerer vi dem først og får 3 pluss 3, som er 6. Eller hvis vi tar 1 først og så legger vi sammen 2 pluss 3 og får 5, og da får vi altså 1 pluss 5, som også er 6.
Eller om vi bare tar og rekkefølgen sånn som den står, 1 pluss 2 pluss 3, som alle er 6. Altså, rekkefølgen spiller ingen rolle for addisjon. Eksempel, assosiative lov for multiplikasjon. Den assosiative lov for multiplikasjon av reelle tall. Hvis vi først ganger 4 ganger 5, så får vi 20. Så ganger vi 20 med 6, og da får vi 120. Hvis vi først tar 4 for seg sjøl, og deretter ganger 5 ganger 6, så får vi 30. Og så 4 ganger 30 er også 120. Om vi bare multipliserer i den rekkefølgen det står, så er det 4 ganger 5 ganger 6, altså 120. Konklusjon, rekkefølgen spiller ingen rolle. Distributive lov, pilmetoden. Den distributive loven er kanskje den viktigste loven, siden den forteller oss hvordan addisjon og multiplikasjon forholder seg til hverandre. Setning, den distributive lov for reelle tall, si at A som skal ganges med AB pluss C, er lik AB pluss BC, hvor A, B og C er reelle tall. Hvorfor kalles dette pilmetoden? Jo, for vi kan ha som huskeregel at A skal ganges med B, og A skal også ganges med C. Altså, A skal ganges med alt som står inne i parentesen, hvert ledd. Derav navnet pilmetoden. Kommentar. Distributive lov, pilmetoden. Fra kommutativitet har vi også en tilsvarende versjon for den distributive lov, nemlig B pluss C ganger A lik BA pluss CA. La oss sammenligne med det som står i den opprinnelige distributive lov. Der har vi A først, og der har vi A sist. Så har vi B pluss C sist her, mens B pluss C har vi først der. Altså, vi har skifta rekkefølge i ligning 104. Altså, vi har skifta rekkefølgen sammenligna med den opprinnelige. Og vi kaller denne versjonen for den snudde distributive lov. Altså den snudde distributive lov. Eksempel, distributive lov, pilmetoden. 2 ganger 3 pluss 4. Da vet vi at toeren skal ganges med 3, og toeren skal også ganges med 4. Altså, ethvert tall inni parentesen skal ganges med, i dette tilfellet, toeren. Som gir 2 ganger 3 pluss 2 ganger 4. Som er 6 pluss 8, altså 14. Pilmetoden. Visualisering av den distributive lov, pilmetoden. La oss se på dette rektangelet og splitte opp det i det grønne og det lilla. Dette er lik det grønne pluss det lilla. Og da ser vi at arealet av den første er høyde, som er A, gange bredde, som er B pluss C. B pluss C. Og det er lik høyde gange bredde, A gange B, pluss høyde gange bredde, A gange C.
Altså, dette her er det vi kjenner igjen som distributive lov. Dette. Så det kan da visualiseres ved hjelp av rektangler. Distributive lov, alternative former for pilmetoden. Hvis vi bytter ut A, B eller C med sine negative inverser, altså minus A, minus B, minus C, så får vi alternative former for den distributive lov. Setning. Vi har følgende alternative former for den distributive lov. Altså A gange B minus C er AB minus C. Minus A gange B minus C er minus A pluss AC. Minus A gange B pluss C er minus AB minus AC. Igjen så er A, B og C reelle tall. Kommentar. Distributive lov, pilmetoden, alternative former. De alternative formene av den distributive lov kommer som en direkte følge av fortegnsreglene som vi lærte om i ligning 184 til 187, som var disse ligningene. Altså, positivt multiplisert med positivt er fortsatt positivt. En miks mellom multiplikasjon av positivt og negativt gir negativt. Og negativt multiplisert med negativt gir positivt. La oss for eksempel vise hvordan ligning 108, og ligning 108 er denne ligningen, hvordan vi får den fra den distributive lov. Da må vi starte med venstre sida, og så ser vi at minus A kan vi sette parentes rundt der, og minus B er det samme som å legge til et negativt tall. Ja, men da er denne ligningen på formen som den vanlige distributive lov, altså pilmetoden, og vi kan bruke pilmetoden på vanlig måte, minus A gange B, og minus A gange minus C. Altså minus A gange B, og minus A gange minus B. Da ser vi også her at negativt og positivt gir totalt negativt, og negativt gange negativt gir positivt. Hvor vi i siste likhet har brukt altså fortegnsreglene minus gange pluss gir minus, og minus gir pluss. Og da ser vi altså at denne ligningen her følger fra fortegnsreglene og den vanlige distributive lov i kombinasjon. Kommentar. Distributive lov. Pilmetoden. Hvis vi setter A lik 1 i den distributive lov, så får vi. Vi setter altså A lik 1 der nå, og får 1 gange B, og 1 pluss 1 gange C. Vi får altså 1 gange B pluss 1 gange C. Men 1B er det samme som B, og 1C er det samme som C. Med andre ord, når vi setter 1 foran, så får vi det samme som BC, og vi får det samme som BC, sånn som dette, uten parenteser. Så setter vi A lik 1 også her, gange B minus C, og får da 1 gange B, og minus 1 gange C. Og da får vi igjen B minus C, både med parentes og uten parentes. Men nå har vi minus 1 her nå. Da
ser vi at vi har minus 1 ganger b og minus 1 ganger c. Da får vi minus 1 ganger b minus 1 ganger c. Og det er minus b minus c. Med andre ord, det når vi har minus foran parentesen sånn som dette, så er det minus på begge to. Så minus 1 ganger minus b, b minus c, det er lik minus b minus c. Så tar vi pilmetoden. Minus 1b minus 1 ganger minus c er det samme som pluss c, fordi at minus ganger minus gir pluss. Og da får vi minus b pluss c. Altså minus parentes b minus c er lik minus b pluss c. Så det er veldig viktig å gjøre det riktig når vi har minus foran en parentes. Det får effekt. Eksempel, distributive lov, pilmetoden. Vi bruker de alternative formene for den distributive lov i følgende eksempel. Minus 2, parentes, 2 minus 5. Da bruker vi pilmetoden som sier at minus 2 ganger 2 er minus 2 ganger 2 her, minus 4. Og minus 2 ganger minus 5, altså minus og minus, gir pluss 2 ganger 5, som er 10, som totalt gir 6. Neste eksempel. Nå ser vi på et tilsvarende, men i stedet for minus der, så har vi nå pluss. Ellers så er det det samme. Da har vi minus 2 ganger 2 er minus 2 ganger 2, altså minus 4. Minus 2 ganger pluss 5, og minus og pluss i multiplikasjon gir minus, derfor minus der. Så det blir minus 10 og totalt minus 14. Oppsummering. Egenskaper for reelle tall. La oss se på egenskaper ved reelle tall, og se først på egenskaper, den kommutative lov, assosiative lov, distributive lov, identitet og inverse egenskaper. La oss starte med den kommutative. Som for addisjon er a pluss b er b pluss a, altså rekkefølgen spiller ingen rolle, de gir samme svar. Og a ganger b er lik b ganger a, så rekkefølgen spiller ingen rolle. Den assosiative lov, så sier det at a pluss parentes b pluss c er det samme som parentes a pluss b pluss c. Det er for addisjon. Den assosiative lov for multiplikasjon sier det at a ganger parentes b ganger c, parentes slutt, er det samme som om vi har parentes a ganger b, parentes slutt, ganger c. Altså rekkefølgen på multiplikasjon spiller ingen rolle. Distributive egenskap er det at a ganger b pluss c er det samme som ab pluss ac. Altså det vi kaller pilmetoden. Så er det identitetsegenskapen som sier det at for addisjon, det er a pluss 0 er a. Altså vi får tilbake det samme. Og for multiplikasjon så er identitetsoperatoren a ganger 1 som er a. Altså du får tilbake det samme. Den inverse egenskapen er det at du får det motsatte tallet, og for addisjon så har du da a pluss det negative tallet minus a, som gir 0, altså motsatt. Motsatt tall. Og her har vi altså for multiplikasjon, så har vi at a ganger 1 over a, om vi stryker den mot den, er bare 1, altså identiteten. Så det er altså motsatte operasjoner, eller inverse egenskaper, om du vil.